De er så unge, så lottmilde, har så mye å snakke om. Flokken på fire ungdommer som ror en kjørebredd færing ut fjorden i nattstilla. Fjorden som nå er lun og fredsel, den samme fjorden som bare for noen år siden lå der vomdiger, spyferdig av vrakgods. Nå har fjorden fått sitt, gir bare fra seg en matt glans som kan skimtast forbi båten. De ror lystige, uvitende om det som utspegler seg ute i bygda. Der helga til ende satt stemne med ungdomslaget i nabogrenda inn i fjordbotnen. De ror med hver si åre, årene gnikser mot tollegangen. Om de snur seg på toftene, kan de se omrisse av kabben, fjellet som rager over heimgrenda der ute. Børge som ror på fremste tofta, får meitt ei rar kjensle av at noe ikke stemmer, snur seg stadig oftere, ser at det lyser fra alle tuna, både nede ved sjøen og oppe i liene. Dette skjønner han ikke, det nærmer seg midnatt, bruker aldri å lyse fra noen av tuna på denne tida av døgnet. Til og med på Ufse lyser det. Noe må være gale når gamle ungkaren Ulf Ufse har lyset på midt på natta, han som er så gjerrig at han fortærer julesteika i ljosken fra ei tyrispik. Børge skal til å nevne dette for det andre i båten, snur seg ennå en gang, og nå ser han et annet lys, et godt stykke ovenfor øverste bruka, langveges fra der hus finst. Lyset ser ut til å stråle ned fra ei remne i skylaget på himmelen, lysstripa står skrått ned mot en stad i lia, flytter seg ikke, han spør om det andre ser det samme som han, også de ser. Kristoffer ligger søvnløs og venter på grålysninga. Nå ramler det folk inn i gangen. Kristoffer, ropes det, du må komme med en gang, det er sett lys. Han får klea på seg ei fart, kjem seg ut. De tar han med seg bort til låven, peker opp lia, syner han lyset. De ser seg ut merke og sikter etter i landskapet. De har tende fjøslykter i hendene, held blikka festa på lysstrålen som står sterk og klar mot fjellsida langt der oppe. De skjønner seg ikke på det, uforklarlig, dette lyset. Kan det være månen som skiner gjennom skylaget, undres en av dem. Men det er ikke måne nå, sier en annen. Jeg las i almanakken senest i går. Måner just i ned. Kristoffer finner ikke at tida er inne for å filosofere nå. Må i veg. Johan er også kommet i klæa og kommer bleik bort til den oppøste flokken og ser deg vel av gårde. Jamvel bestemor Lina har kommet ut på trammen i sin hvite nattserk. De flokker seg oppover lendet, først samla, går så i rekke etter hverandre. Når de kommer til utmarksletta, spreier de seg, men ikke med større mellomrom enn at de kan tale til hverandre høgrøsta, kreg seg videre opp lia, høgt, høgt opp. Dagen har så vidt byrja å demre, grålysninger på veg, det er et lett yr i lufta, det damper av deg der de går med løfta lykter, lyset flakker vekt over graset, kjerra kaster dimme skuggar, snart er de kommet halvveges til toppen av kabben som stikker den nakne issen sin opp under buken på himmelen. Kristoffer vil ikke tenke, bare haste opp den bratte lia. Ordløs skrever han over et vindfall som ligger på tvert framfor han. Ingenting kan stanse han nå, ennå rauser han i løse lufta. Lyset de såg kan ikke lenger skimtast, etternatter, klam og dunkel, skoddeflak, begynner å løfte seg fra fjorden. Han holder seg inn mot midten av flokken som rasper opp gjennom åreholta, ute mot en av flankene høres rop. Noen roper til hverandre, så til han. Det er Børge, unggutten, som fra båten så lyset først. Han er det som først skimter noe opp under et lågt berg. Han varsler de næraste kring seg og hiver seg oppover den siste skråninga. Gutten er funnen. Einar ligger på magen mellom to steiner. Han er våt og kald, men han puster taktfast. Han søv tungt. Kristoffer, roper de. Kristoffer! Faren kaster seg gjennom kratta. Han sklir, men er oppe på beina at han ser skugger av karer stående i en krets, haldende lykter som lyser på en bylt på marka.
Han når fram til lyskrinsen, ser at det er Einar som ligger der, ser at gutten lever, ser ikke etter om det kan være merker av klør på trøya til gutten. Han veit ikke, trenger ikke vite heller, vil ikke vite. Nett nå er det ingenting han trenger å vite. Han løfter sønnen sin opp i armene, ber barnet varleg til gards, ned til den ventende mora.